Oppgave 6D. Det vi her skal finne minste kvadrater regresjonslinje for x og y. Og det betyr at det ikke SSE vi skal finne, men det altså linja vi skal finne, regresjonslinja. Og på side 66 i kompendiet, i formelsamlingen, så har vi lov å ha den på eksamen. Side 66, der står setninga om minste kvadraters lineære regresjonslinje. Og det betyr, det betyr at det ikke SSE vi skal finne, men vi skal finne alfa hat og beta hat. Finn. Dette betyr finn alfa hat og beta hat ifølge denne formelen og sette inn i 1118. Det det dette betyr. Så når vi gjør det, så går vi tilbake igjen til oppgaven vår. Som det her, å finne regresjonslinja. Ok. Da ser vi det at vi skal finne beta hat. Og den da, ifølge formelsamlinga, så beta hat gitt ved. Ifølge formelsamlinga, SXY delt på SX i andre. Og da skjønner vi igjen, for n-te gang så det sånn at vi skal bruke tidligere resultat som vi gjort tidligere i oppgaven i den oppgave her. Og da har vi funnet at SXY, den lik 21.356,67. Og så deler vi det på SX i andre, og det fant vi i oppgave B som 512. 512,67. Og så setter vi inn det i kalkis. Og da får vi 41,66. En strek der og en strek der. For vi skal sette det ihop til en linje etterpå. Alfa hat, og hatten betyr estimat. Alfa hat da ifølge den ligningen. Det y bar minus beta hat gange x bar. Med minus der, husk på det. Og da må vi bruke det vi gjorde i oppgave A. X bar og y bar, den trenger vi nå. Som 3470 minus den her nå som vi akkurat fant, 166 gange x bar som der borte gitt fra, 76,33. Og så setter vi inn det og får 290,94. Da blir reglinja som vi skal finne, som vi skal sette to strek under, det blir denna. Legg merke til at her det pluss, men der det minus. Så da blir det her y hat lik alfa hat, som nå 290, og nå satte vi inn tall helt i det siste vi gjør. 290,94 minus, nei pluss beta hat som 41,66 gange x. Detta minste kvadraters regresjonslinje. Minste kvadraters reglinje. Og detta svaret. Så kommer det store issue som jeg anbefaler dere på det varmeste til å kunne til senere i livet, nemlig at når vi går inn på oppgaven, så ser du at helt bakerst her i oppgaven på øving 7, så har vi en utskrift fra Excel. Og den utskriften, den sier noe om, og hvis vi zoomer inn på de to nederste koeffisientene her, så ser vi at dette har Excel nå regnet ut for oss, hva koeffisienten alfa og beta Og hvis vi ser 290 her, jo, det stemmer jo med den. Det jo vår alfa, 290. Det en karen her. Og dette her 41,66. Det denne. Og da kan vi sjekke svaret vårt. Vi bare ved å se på hva Excel har skrevet ut i sitt utskrift, så har vi svaret. Og får vi noe annet, så har vi kanskje gjort en feil i utregningen her nå. Men dette en god test. Så nå har vi vist hva Excel gjør i bakgrunnen, i behind the scenes. Det dette her Excel gjør. Så
vil jeg også gi en liten digresjon til den oppgaven her, som å finne på neste side, å finne oppgave F, å finne forklaringsstyrken uten noe regning. Vi skal bare lese det av tabellen. Finn forklaringsstyrken uten å gjøre noe regning. Og skriver bare sånn, oppgave F, forklaringsstyrke, eller forstaringskraft, det det samme, i andre lik, og da bare leser vi av, for vi trenger ikke å gjøre noe regning, det står bare lese av, og det gjør vi ved følgende, helt øverst der, på den utskriften i øving 7, så står det R square, og R square betyr jo R i andre, som 0,94. Dette svaret. Og det ser vi bare ved å se på R square der oppe, så ser vi bare ved å lese av hva det for noe. Jeg vil anbefale, anbefaling, se side 301 i kompendiet. For hvis vi gjør det sammen, så kan jeg slå opp for dere at dette her aller siste siden i kompendiet, og det var et eksempel vi hadde helt til slutt. Og hvis vi blåser opp det her litt, så dere ser det, så ser vi det at her, R square her, der står R i andre, i det eksempelet her så var det ikke 0,94, men det var 0,91. Så det var bare et annet eksempel som i kompendiet. Men det som hovedpoenget her at R square det R i andre, og her finner vi også SSC finner vi her, og SST finner vi her, og alfa hatt og beta hatt, som i dette tilfellet var 0,57 og 0,95 og så videre. Så hovedpoenget at du kan bare lese ut av utskriften fra Excel og sjekke svaret ditt. Det kan du i det eksempelet i kompendiet, og det kan du i det eksempelet i øving 7. Og da ser vi her, som sagt, det som kalles variabel 5 og variabel 6, det bare navn som Excel har. Det jo den her, 290 og 41,66.